Kom igjen, Isak! Det blir bare energi, og så kan dere velge selv hvem som skreier mest. Vi kan prøve! Alle peker den som de synes var mest. Nei, det skal ikke få. Ok. Ok, vi kan alle som stemmer på Mikael Battle, eller kan skrike da. 1, 2, 3, go! Ja! Ok, Christian. 1, 2, 3. Det ble jo gjort, da er det 5 minutter til. Veldig bra jobba, veldig bra jobba. Vi kjører rett på neste. Ja, en applaus til K. Yes, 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 yes.